Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is MKO. Hei sann, og velkommen til dagens video. Før jeg tenker å stille noen spørsmål, hadde jeg tenkt å si dette først. Det er veldig hyggelig at dere sjekker ut denne kanalen her på YouTube. Det er bare å fortsette å fortelle folk om MKOs YouTube-kanal. Og så hadde jeg tenkt å stille dere noen spørsmål nå. Hadde dere en fin helg? Hva gjorde dere i helgen? Har dere noen planer for sommerferien? Hva tenker dere å gjøre i sommerferien? Svarene kan dere skrive i kommentarfeltet her nede. And you can like and subscribe here. And click the bell. And click all.